Hei og velkommen til en ny Clash Royale-video der jeg testes dere dekk, og i dag så skal jeg teste dekket til Kakao Gaming, som ønsker at jeg skal bruke Hex, Kjempeskjelett, Skjelett Army, Minipekka, Drageunge, Musketer, Spydnisser og Ildkule. Så la oss bare hoppe rett inn i kampen, og så ser vi hvordan det her går. Jeg begynner med å si lykke til til alt jeg pleier å si. Nå har vi da Minipekka, Spydnisser og... Skal vi se, jeg skal bare gjøre sånn. Spydnisser, oi oi oi, og Musketer og Skjelett Army, han har de der stygge barberer. Skal vi sjekke om vi klarer å få ned de ganske kjapt. Og det gjorde vi, der kommer nissetønner, ja. Nissetønner er kjedelig ting. Han har nissetønner i level 7, og da gikk de ned. Ok. Lurer på om vi, eller jeg, skal bruke, ja, bruke den der. Bare for å... Og så kjører vi... Skal vi se. Jeg har ikke så veldig lyst til å... Skal vi se. Sånn. Fikk jeg i hvert fall... forhindre av den. Kjøper minipekken, da kommer han sikkert med en ildkule. Kom igjen da, baby dragon. Der da. Se der da. Fikk henne i tårnet, og det gikk ganske fort. Baby dragon er kraftig liten ting. Så la oss bare sette opp vår kjempeslett der, sammen med en speednisser bak. Fordi jeg vil gjerne... Oi, der kom det igjen, ja. Der vi så klarer vår... Nei, vår... den dør. Nå, ok, baby dragon gjør til jobben sin. Han kjører da nissetønner på høyre side. Det er greit nok det. Skal vi se hva var, om baby dragon klarer å gjøre noe damage. Det gjør den. Skal vi se om vi klarer å... gjøre slik. Jeg har lyst til å spare opp den. Sånn og sånn. Forhåpentligvis så klarer jeg å pushe han slik at han blir litt opptatt. Nå gikk jo venstretåren ned. Da er det egentlig rett og slett han har gitt opp. Han gir opp, se. Så bra spilt. Veldig, veldig bra. Så det her var ganske bra dekk. Enten så hadde jeg veldig flaks, eller så var han veldig dårlig. Så la oss egentlig teste et nytt dekk. Ok, jeg er tilbake med en nytt dekk. Dette er en litt sånn spennende dekk, synes jeg. Jeg har aldri brukt denne her rakett. Men dette dekket her er Emil Holløgen sitt dekk, og han ønsker at jeg skal bruke lakkerhorde, barberer, hoggerider, rakett, ballong, prins, minipekka og drageunge. Så dette her blir en spennende kamp. La oss bare hoppe inn. Jeg kjører lykke til som vanlig. Jeg begynner med en sliken, ja, og en babydragon. Ja, skal vi tenke litt her. Hvis jeg da gjør slik... Ah, ja. Nå må jeg sette ut den, fordi det var ikke helt det jeg ville at den skulle komme ut. Oi, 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 de var kraftige i forhold til det jeg har, da. Ok. Kom igjen, baby... hoggerider. Dette klarer du. Skal vi få litt damage på venstre side, der kommer musketerer. Skal vi sjekke om det... Der vi klarte å gjøre ganske grei nok damage. Å nei, den der har ikke jeg sett før. Dette, den der vet jeg ikke hva er for noe. Det er en sånn kraftig sak. Jeg er litt usikker hvordan her kommer det gå. Oi, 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 dette her blir spennende. Tror den blir til sånne små greier, det gjør den. Dette kan gjøre vondt. Og, skal vi se. Hvis vi kjører... Jeg må bare tenke litt hva jeg gjør. Fordi... Jeg vil gjerne ha ut den der. Vi kan jo bare sette ut mini-dragon, sånn at den forhåpentligvis tar ut... Nei, det gjorde den ikke. Det var litt synd. Der kommer en nissetønne. Det er greit. Den gjør ganske mye damage. Skal vi se.
Skal vi bruke den der, man tror? Nå har jeg ikke noe annet jeg kan bruke. Jeg tror jeg skal spare opp litt. Den er jo som sagt kraftig. Det var også den der. Skal vi se. Nå kommer tingen her. Hva skal jeg gjøre? Oi, må jeg bare tenke litt. Kom igjen. Nei, det tårnet går fort ned. Han får ned tårnet mitt i hvert fall. Venstre side. Det er greit. Skal vi sjekke om jeg klarer. Oi, han har veldig mye sånne luftangrep. Det har ikke jeg. Så 40 sekunder igjen. Der kommer den lille. Hæ? Hva skjedde med minidreggene? Wow. Ja, ok. Jeg er rett og slett død. Den der er kraftig, den lille saken der. Jeg har ingenting. Sånn, da sier at jeg kan defende dette her. Jeg har 29 HP igjen på tårnet. Noe som gjør at jeg sannsynligvis taper. De her nissegreiene her var veldig bra. De spydnissen der. Nå fikk jeg ikke med hva han skrev da. Men, bra spilt. Nytt dekk. Ikke vant til det. Jeg hadde ikke så veldig mye å ta ned ting med. Og følte ikke jeg hadde så veldig mye, hva heter det, air support da, på en måte. Men uansett, det var grei nok dekk. Jeg håper du likte denne videoen her. Hvis du gjorde det, ta og like denne videoen her, eller hashtag tommel opp, som jeg pleier å si. Kommenter ned i kommentarfeltet for nye dekk jeg kan teste ut, tips og triks. Og har du ikke abonnert, så gjør du det, fordi da kan du bli en del av Linseluser. Så snakkes vi til en ny video, så la oss kjøre outro.